Bevisst. Ubevisst. Bevisst. Informasjon du er oppmerksom på. Ubevisst. Informasjon du ikke er oppmerksom på. Tipper du har erfaring med at du er oppmerksom på noe, mens noe annet går hus forbi. Så hvorfor ikke bruke det mer bevisst? Har du tenkt på hvilke ressurser som finnes i det ubevisste, og hvordan få tilgang til dem? Lær å bli bevisst og få tilgang og tillit til ubevisste ressurser. Noen eksempler. Utforske ubevisste ressurser. Ha tillit til ubevisst ressurser. Hvilken forskjell kan det gjøre for deg å være mer oppmerksom på bevisst og ubevisst? Har du andre ord for bevisst, ubevisst? Har filmen gjort deg mer bevisst